Hei! Neste video om lån og sparing, det er å kunne finne rentene etter et visst tall rentedager. Altså hvis du setter inn penger i banken, og de ikke blir stående der et helt år, bare et visst antall dager. Hvordan kan du finne ut rentene da? Eksempelet her, det er Ann Oliver som setter inn 39 000 kroner på en bankkonto. Og så er det 3,1% rente. Og hvor mye kan han da ta ut etter 200 dager? Da starter vi med å sette opp informasjonen litt sånn ryddig her, som vanlig. Pengesummen, det som heter kapital på fint, 39 000 kroner. Rentefoten er 3,1%. Antall rentedager er 200, og så må du ha med 365, for det er totalt antall dager i året. Da skal vi rekne etter denne formelen her. Rentene er det vi skal finne ut her, altså antall kroner rentene blir. Det er kapitalen, altså 39 000 kroner her da, ganger med rentefoten. Og så er det ganger med rentedager av totalt 365 dager. Så her blir det ganger med 200 delt på 365. Det bruker vi så klart formelen til her. Lik. Da er det kapitalen denne ganger med 3,1% ganger med 200 delt på 365. Sånn. 662 kroner utgjør rentene da. Og det var det. Det er lurt å merke seg denne formelen som står her nå, og gjerne skrive den ned i boka di. For den funker både på regneark og ellers. Den gjelder altså når det er et visst antall rentedager, og så ikke beregner rentene for et helt år. Ok, lykke til!